og hjertelig velkommen til Grorud sin påskequiz for 2021. Mitt navn Stian Kjelstadhammer, og ved min side står Bård Thoresen, og vi skal glede dere som ser på denne quizzen gjennom 10 deloppgaver. Vi to tredeler av Grorud sin medieavdeling, og vi skal gjøre en så god jobb som vi kan, Bård. Ja, vi har som sagt 10 deloppgaver til dere, og da skal dere finne et løsningsord. Og da må dere svare på de oppgavene vi nå kommer til å kjøre, og så skal vi ha svar på alle deloppgavene, pluss løsningsord, og premien til en heldig vinner tre billetter til en valgfri kamp her på Grorud neste fotballsesong. Og hvordan og hvor dere kan sende inn alle 10 deloppgavene og løsningsordet kommer vi tilbake til litt senere, men først Bård, så skal vi til første deloppgave. Ja, vi skal fram til første løsningsord, og det et ord på 5 bokstaver. Og personen vi skal fram til, han spiller i Grorud selvfølgelig, og har en ordentlig nese for mål. Og her skal dere nå få se en liten video som Stian lagde tidligere i år på spilleren vi skal fram til. Ja, fornavn på fotballspiller i Grorud, 5 bokstaver. Det andre ordet vi skal fram til også et navn, men denne gangen så det et etternavn. Vedkommende relativt ny i Grorud, det faktisk Grorud sin nye hovedtrener. Men hva heter han til etternavn? Navn altså på 5 bokstaver. Nei, fordi det mange årsaker til det. Først og fremst fordi at jeg oppfatter klubben Grorud som et utrolig spennende prosjekt langt utover den flata, som grønne flata her borte. Jeg kjenner klubben godt gjennom mange år, for jeg vært personlig nære venner av tidligere trenere, Rolf Teigen og Erik Kjøne. Så jeg har hatt et hjerte for klubben helt siden de rykket opp fra 3. divisjon til 2. divisjon, og nå da som en del av norsk toppfotball. Så det kanskje den aller viktigste grunnen at det ligger egentlig en liten sånn tilhenger og en supporter av Grorud i meg før Rikard ringte for 14 dager siden. Etternavn på trener på 5 bokstaver. Det neste løsningsordet vi skal ha fram til, Stian, det forbokstaven i navnet på en av klubbene som Grorud spilte mot her på Grorud Arctic Match i sesongen i fjor. Og det var også klubben som Grorud hadde den første seieren mot i fjorårssesongen. Og vi skal fram til et løsningsord på 7 bokstaver, og vi skal ha den første bokstaven i navnet i løsningsordet. Løsningsord på 7 bokstaver den første klubben Grorud slo i fjorårssesongen i Obos-liga. Det fjerde ordet vi skal fram til et fornavn til en spiller som har vært i Grorud siden 2014, og som har siden den gangen spilt 149 offisielle kamper for Grorud. Det tredje flest av de som i stallen i dag. Klippet dere skal få se fra sist gang vedkommende skåret for Grorud. Det var i opprykkssesongen 2019, og vi skal fram til et fornavn på 6 bokstaver. Hagås, det effektivt. Elmi det som får ballen. Den pasningen god mot Edvardsen. Han slår den, og der har de snudde! De lå under med 2, og 0-1 og de med, og igjen, ene kaptein! Som
gjør det for hjemmelaget! Grorud tar ledelsen 4-3 for andre gang i dag, lagets kaptein. Fornavn på 6 bokstaver. Det femte løsningsordet vi skal fram til er den ene halvdelen av et klubbnavn mot en av lagene Grorud spilte mot i Obos-ligaen i fjor. Preben Mankovic, Groruds eminente midtbanespiller, skårer ikke mange mål, Stian, men i fjor så skårer han en ekstrem scoring i bortekampen mot nettopp dette laget. Og vi er ute etter andre halvdel av dette klubbnavnet på 5 bokstaver. Ja, andre halvdel av klubbnavn som Grorud spilte mot i Obos-ligaen i fjor på 5 bokstaver. Da er vi halvveis i quizzen, og det neste ordet vi skal fram til, det er navnet på en fotballbane. Det er ikke Grorud Arctic Match her hvor vi sitter, men det er et annet banenavn. I desember 2008 så kunne Akers avis Groruddalen melde at Groruddalen ballklubb er død. Prosjektet ble stiftet i 2002, og det er et knepe av Grorud sine spillere som faktisk har spilt for Groruddalen ballklubb. Laget spilte sine hjemmekamper på denne banen dere ser bildet av nå, og vi skal frem til hva er navnet på denne banen. Navn på banen der altså på 9 bokstaver. Så skal vi fram til etternavnet på en Grorud-spiller som i fjorårssesongen skåra 1 mål, Stian. Men allikevel så var det et veldig viktig mål, for det var nemlig 1-1-målet mot Øygarden på bortebane. Og vi skal fram til en Grorud-spiller som har 10 bokstaver i etternavnet sitt, og som skåra mot Øygarden. Grorud spiller altså med 10 bokstaver i etternavnet. Det tredje, siste ordet vi er ute etter er et stedsnavn, og det er flere innad i Grorud som er fra dette stedet. Flere av spillerne er herifra. Tidligere hovedtrener Eirik Kjøne er herifra, og flere innad i klubben er også herifra. Og ikke minst er det også en veldig fin dialekt å høre på. Vi skal altså fram til et stedsnavn på 12 bokstaver. Det jeg sier til Martin. Martin, du har 1 mål til i det. Du må opp i boksen her og score. Og han sier ja, ok, tommel opp, og så er det innkast. Og så begynner han å løpe, og så kommer det et legg, og så løper han, og så scorer han 2-1. Det er sånn det er med noen spillere, så Martin, han gjør alt det du ber om. Så jeg burde kanskje bedt om flere mål litt tidligere. Men det er klart det der var... Det var et viktig avgjørende øyeblikk, og Martin er alltid god, og så er han dritgod når det er dritviktig. Stedsnavn på 12 bokstaver. Neste løsningsord vi skal ha, det er et fornavn. Spilleren vi skal fram til har spilt 129 kamper i Grorud, før han nå i vår 2021 forlot Grorud til fordel for en post-Nordliga-klubb. Denne spilleren har spilt masse kamper i Grorud, fjerde mest totalt sett, men han har kun skåret 1 mål. Fornavn på spiller med 129 kamper på Grorud, men kun 1 scoring. 5 bokstaver. Fine kombinasjoner nå. Murray, glimrende gjort, og der sitter han.
innbytter Murray som gjør det for Grorud. Og det 3-0, og det spikeren I kista. Fornavn på Grorud-spiller som forlot klubben nå for noen dager siden. 5 bokstaver. Vi har kommet fram til årets siste ord I påskequizzen, og det ordet et lagnavn. Grorud hadde flere målrike kamper I fjorårets sesong, men det ble ikke skåret flere mål enn I møte med dette laget. 8 mål totalt ble det I bortemøte for Grorud, og Grorud møter faktisk også dette laget I serieåpningen av årets sesong. Vi skal altså fram til lagnavn på 7 bokstaver. Lagnavn det altså på 7 bokstaver. Det var de 10 deloppgavene I årets påskequiz. Så har du svaret på alle 10 deloppgavene, og tror du vet hva løsningsordet så det... Hva må man gjøre da, Bård? Da må du sende en e-post til oss med alle svarene pluss løsningsordet. Og det sender du til e-postadressen frode@grorud-il.no. Og du kan merke den mailen med påskequiz 2021, og da du med I trekningen av 3 billetter til en valgfri kamp her på Grorud I løpet av fotballsesongen. Konkurransen åpen frem til lørdag klokken 22, og vinneren annonseres på søndag klokken 15.00. Det var alt vi hadde for denne gang, Stian og Bård. Vi takker for seg og ønsker alle sammen masse lykke til. God påske. Fint. Ok, vi skal I morgen, men... Du må starte et sted, da. Alle starter et sted.